Det er på tide å sjekke ut de mest ikoniske norske videoene. Nå skal vi sjekke ut videoer som er så legendariske, som har vært på YouTube, om de kom i fjor, kom i år, kom for 5 år siden eller 10 år siden, det har ikke noe å si. Vi skal sjekke ut legendariske norske videoer. The best of the best. Mye bedre enn den dynga jeg har her i hvert fall, som sitter og ser på videoer med meg. Vi starter med en legendarisk video som heter Rødmaling. Den er 17 år gammel. Kom i 2006. Mesteparten av de folk jeg var ikke født da engang. Jeg var jo derimot 16 år da, fordi at jeg er en gammel mann. Hvis Rodan var 3 år gammel da, fy fader. Ok, let's go. Den er så bra, den her. Hvor er det Venke barneskole? Og den flagget her ser litt ut som det thailandske flagget. Yo! Første klasse. Ok, barn! Jeg har litt dårlig tid og må ut og handle litt nå. Så jeg kan bare sitte og male så lenge, så kommer jeg snart tilbake. Ha det! Ja, du vet, og da skjer det at det går ting til helvete. Ha det, Frikke! Har vi mer rødmaling? Altså, den lyden her, den er... Det er forferdelig. Det er tomt. Ikke mer rødmaling. Åh! Hva gjør vi da? Roger. Jævla Roger, ass. Fuck you, Roger! Hæ? No! What the fuck? F i chatten for Roger. F i chatten for Roger. Roger er ferdig. F i chatten. Nå maler vi med rød. Roger måtte dø. Vi har det kjempetopp. Roger våkner aldri opp. Jeg maler et rødt hus. Jeg maler en sko. Jeg maler en rød pus. Og vi maler med blod. Jeg har glemt hvor fucka den videoen her er. Hva faen? Så vi må ta den sangen her. Men jeg trenger faktisk å lære meg den sangen her uten at chat. Dette er en banger. Dette, hvis det noen gang kommer en liste over liksom topp 3 beste norske videoer ever, så må denne her komme her. Jeg kan den her, jeg kan ikke uten at, men jeg burde lære meg den uten at. Jeg prøver å lære meg den uten at. Den er så bra. Derfor er jeg litt redd for at jeg hadde gjort den en gang før. Men vi quality. Du vet det er en bra video. Når 360p er det høyeste du kan få. Jeg husker jeg så på det showet her live, så ung er jeg. Jeg elsker ikke høy, sa du. Åh. Ok, nå lover jeg at vi skal ha noe koselig. Nå blir det noe koselig, chat. Nå lover jeg nå skal vi synge en sang. Og nå skal vi synge en sang som betyr innmari mye for meg. Og som har betytt veldig mye for meg i min barndom. Som har vært med på å forme meg og utvikle meg og gjort at jeg er blitt den jeg er i dag. Er du klare? Jeg elsker det her, jeg elsker det her. Har du bæsja? Har du prompa? Har du dangle bær i rumpa? Den er kjempefin, ass. Den har vi i Bergen nå. Ja, bare litt annen tekst. Har du dritten? Har du dratten? Har du dangle bær i ratten? Det vi må gjøre er, vi må diskutere i sveisene til gutta her. Det er faen meg... det var stil i 2006. Det var faen meg fucka stil, ass. Jeg var ikke noe mer enn kjern, la meg være ærlig. Det er hårsveisen jeg rocka. Nå har jeg sitt hår igjen, da, men det er hårsveisen jeg rocka. Det var faen meg ille greier, ass. Bedre enn din. Hei, hei, hei. Opp i dassen får du dingle bær i rassen. Store svarte klumper som dingler når du promper. Her er bangen, ja. Det har vi på Sørland også. Ja. Ja. Har du esse? Har du fese? Har du dongle bær i veslefjesen? Det beste med skills her er hvor gode de er på dialekter, ass. Så har du kristenversjonen? Ja. Har du mjøa? Har du fuska? Har du julepynt i buska? Ja. Det er sånn halvparten jeg her kan det, så slutter på allerede. Har du skreua? Har du dangla bær i røua? Store svarte erter som dingler når du fjerter! Altså, tror jeg de har det i Trondheim også? Ja. Har du driti? Har du skiti? Har du dongelbær i hiti? Andaras. Tusen hjertelig takk for 5 gift av subs. Tusen hjertelig takk. Expansion 50 også med Prime Gaming.
chat, altså spam din respekt da. Tusen hjertelig takk, Andreas. Takk skal du ha, Expansion 50. Putt det her i videoen, share at de som støtter streamen. Tusen hjertelig takk. All den respekten her til dere, altså på ekte. Tusen hjertelig takk for supporten. Ja, på Toten har du møkka. Her og søla, her og døngelbær i høla. I høla? Ja, og i Arendal. Her er fjona, her er bøna. Her er dangla bær i høna. Fra nå av så skal jeg begynne å kalle, som vi sier på fagspråket, hull nummer to. Fra nå av skal det hete høna. Sindre, og tusen hjertelig takk, Sindre. Er som hører Johnny Boy, ja, det er ikke kønn engang. Ah, jeg skal ikke gå, tusen hjertelig, tusen hjertelig. Ja, så har du Ålesund. Ja. Hva går i? Hva du gjør på? Og du tytter bare i kratta. Ja. Nei, nesten. Det er ikke rimelig. Nei, rimelig. Nei, jeg skal ikke, takk. Har du kabla? Har du slusa? Har du svartball i mannemusa? Ja, litt. Det blir bare bedre og bedre. Det er veldig fint. Det er litt sånn. Hva du gjør, ja. Hva du går i? Vi har jo han også litt lenger nå. Perko hitta, perko bitta, perko sterke bæsje guttefikk. Ja, guttefikk. Sången, har du badla? Altså, hvor mange varianter har det egentlig? Har ni bajsat, har ni rasslat, har ni skrukket troll i ærslet? I ærslet. Did you fart? From your heart. You have minor details in your ass. Den kan jeg ta. Big among us bosses that jingles in your klassiker! Klassiker! En av de beste, på ekte, en av de aller beste ever. Den her, ja, det her betyr mye for min barndom. En ikonisk Ylvis-video som jeg elsker av hele mitt hjerte. Den har faen meg 700 000 visninger. 9 år siden, kom i 2014. Det her er å kalle meg igjen. Det er når gutta skal forfølge fuckings Erna Solberg. Gjør dere klare for det her. Det her er dobbelt det. Det her er den ikoniske videoen. Nå her. Reis dykk. For her kommer Norges statsminister Erna Solberg. Så bra. På tur imot kaffebrenneriet. Gi plass, statsminister. Jeg vil ha en sånn gjeng etter meg. Og sniker i køen, men det er greit. Hva skal hun nå? Jeg skjønner ikke hvordan hun takket ja til det her. Hun sikter mot 7-11 igjen. Hun kan jo gå inn der og ha. Å, faen meg. Jeg har takket ja til det selv da, men... Hun går for å ikke dagblad. Ja, det er riktig. Det var ikke noen surprise til den. Jeg skulle vel tro deg spandert. Turister tar bilder og greier. Men hun dreg opp sitt eget kort. Ja. Pinnkoden begynner på 3. Og du skjønner det er ekte over hun ler seg her. Den beste delen kommer nå. Folket det stopper og alle de glor. Sånn er det å være hele Norges imot. Åh, det var så slitsomt det må være, ass. Sånn er det å være hele Norges imot. Nei, sant. Og høyre hun kan... Se folk ta bilder, da. Av fløyte, spenn og diger lur. Jeg tror jeg kan få nok av det, jo takk. Det beste kommer nå. En ting er sikkert at disse tre, de får ikke være med. De får ikke være med. Og flytter for PST. Det er god timing, ass. Det er god timing. Legende. Og også nesten oppimot 700 000 visninger. Den baddien her, det er en av gutta. Vegard har førstegangstjeneste. Så skal de gutta komme og redde Vegard, så har førstegangstjeneste. Jeg vet det, det er gutta. Kollektiv er faen bra, ja. Vi kan se på EU også, etterpå. Det rimer. Redd, mener Vegard. Altså, nå driver vi opp til vakten, og så må vi bare rope om å få ut... Hva skjer med greiene der? Det skjønner jeg ikke. Ja, og så får vi bare slenge den på hesten og gå. De kan ikke skyte oss. Og hvis du prøver, vi har rustning. Ikke jeg. Ja. Ja, vi skyter alle inn der, eller? Kloven. Alle skal henvende seg i portvakt. Det er helt sykt, de greiene der, altså. Vakt! Ja, takk skal vi ha! Ja, de slipper de, det er helt vilt! Det var ikke verre, jeg trodde det kom til å bli mer kamp. En som så... Kom an, knett! Han er bare sånn, hva faen er det som skjer nå? God dag, soldat! God aften!
Nei, men en stakkars 20-åring så sånn, jeg må bare være her en uke, jeg vet ikke faen hva jeg skal gjøre. Håndter dem. Er de din øverstkommanderende? Da vil du gjerne snakke med den som er ansvarlig. Fra hele landet. Hjertelig takk. Vi setter pris på samarbeidsmiljøet. Han er så stressa. Nei. Magnus. Kommer. De må innta oppstillingsposisjon. Skal dette ha noe slagskraft? Vi har ikke tid til å spise. Nei, nei, nei. Jeg har mistet deres trompet. Vi går bare en liten runde rundt huset. Han er redd for å få sparken garantert. Der kommer han der. Med en ylvesokker. Går det bra med dem? De har trukket ham i deres klær. Han er tydelig hjernevasket. Vi er her for å befri deg. Dette er jo ikke helt bra, er det? Han er så redd for å få kjeft, ass. Nå tøler jeg helt opp. Nei, nei. En fond den gir så faen. Jeg er bare mest bekymret over at, hva som skjer med meg etter dette her. Du, vår egen bror, har snudd deg mot dine egne. Jeg gjør ikke det. Jeg bare vet. Nei, men jeg vet bare at de kommer til å bli forbannet hvis dere begynner å ta han. Han er forbannet nå. Basen forlater basen. Vi kommer med bud om å befri vår bror fra heimevernstjeneste. Ja, han er ekte, ja. Han var på ekte i førstegangstjenesten. Vi blir rikt belønnet for samarbeidsvilje. Magnus, har de med belønninger? Etter hornet? Nei, de skulle ha med belønninger. Vi kan få det til hornet. De skulle ha med belønninger. Magnus gjør hele videoen, altså. Hva sier de? Jeg kan ikke ta imot noe som helst. De kan ikke frigi, og de kan heller ikke motta han. Nu vel, det har vi gjort vårt. Ja, fyren, jeg gir så faen han kan ta imot. Det er jo vedtatt. Stortinget vedtatt og lov. Vi får den gamle ridderhilsen. Fuck you, motherfuckers. Kom igjen. Nå går vi tilbake. Hvorfor vei? Jeg kunne fått vite noe på forhånd, da. Ja, da hadde det ikke hjelpet, da hadde ikke pranken funket. 10 av 10 prank! Åh, for en ikonisk video, eller hva, chat? Jeg har kommet ut med en ny bok som heter Selskapsleker for forferdelige mennesker, som jeg vet at akkurat du er. Denne boka her, eller den pocketen her da, er den perfekte boka for deg som skal ha besøk av venner, uvenner, familie, folk du hater, kanskje du skal ha hårspill, narspill, jeg vet ikke, uansett så er denne boka her perfekt, for her finner du masse lettiske quizzer, for eksempel quizzen amerikansk seriemorder eller president. Hevevis av sånne morsomme quizzer finner du i boka her, og en hel hev av aktiviteter som du kan gjøre med gjestene dine, så ingen tenker at du er mega lame og det er dritkjedelig å være hos deg. Eksempler på leker, kjekstyven, veldig gøy, den er ganske enkel. Hvem klarer å snike flest kjekser inn i lommene til de andre gjestene. Blir mye smuler. Og alle andre mulige klassikere. Her er det både klassiske leker, nye leker som jeg har funnet på internett, og originale leker som jeg har laget. Denne boka her kan du kjøpe på Ark, Nordli og alle andre steder der du kjøper bøker / pocketer. Du kommer til å elske den. Jeg lover. Vi må se på en her. Husker jeg utrolig godt når den kom ut faktisk. Da var jeg sikkert online. Surfer litt, og så kom den bangeren her ut som heter Æ-Ø-Å. Size matters. Her er banger, altså. Altså, gjør dere klare, chat. Gjør dere klare. Er så bra, man. Han er på nå, 12, 13. Hello, Mr. President. Kan ikke se gratis på Zoom nå lenger. Nå er det ferdig. Banger. Classic. Klassiker. 15 er jeg på nå. Er det sær? Er jeg på 15? Husk at jeg er jo en Samsung-gutt. Den videoen vi skal se nå har definert store deler av livet mitt siden jeg oppdaget den. Jeg elsker denne sangen her av hele mitt hjerte. Bare budskapet til legenden her. Altså, jeg har ikke ord hvor mye jeg elsker denne videoen her. Jeg er selvfølgelig stiffy. Med respekt. Yeah! Jeg elsker respekt. Ja, du skal få respekt, bro. Du skal få respekt. Jeg er på Sindre. Legende. Kom igjen da! Kom igjen da! Så ikke bare komme her.
Han er 11 år! Han kan synge, ikke skrive chat når han ikke kan synge. Han er en legende! Et løfte til chat. Hvis jeg når 2000 subscribers. Jeg skal den stilen Stiffy rocker her. Jeg skal kle meg ut som Stiffy. Jeg skal ordne tracksuiten hele parten. Jeg lover. Støssig er han rocker. Ja, det er det faktisk. Jeg er kul og snill. Kul og snill. Så jeg lurer på, er liksom MGP Junior i gamle dager, hadde de liksom ikke noen grenser da på hva de kidsa fikk lov til å synge om? Kommer faen med en 11-åring og rapper om han har lyst til å røyke? Respekter han! 11 år, bro. Kom igjen da! Et par sigaretter, hvor er foreldre her? Sindre, tusen hjertelig takk for gift. Tusen hjertelig, Sindre. Du er en legende. Som Stiffy har sagt selv. Hva er en Holiola og en Cariola? Tier 2 også, det er sykt. Men helt ærlig, hva er en Coca-Cola Hariola? Jeg vet ikke hva det er. Nå er det dance moves. Yeah! Jeg må lære meg dance moves også, ja. Ejo! Kommer nå. Så bra. Altså, det er så hype. Hvordan er det alle i salen her klarer å sitte stille? Jeg har klikket på meg, jeg har hørt den bangeren her. Det er så bra. Respekt, mann. Det handler om respekt! Det handler om respekt. For en legende, ass. For en legende. Stiffy. Umulig å ikke elske han. Denne videoen her, den er ikonisk. Her er Stian Blipp og kompani, som drikker avføringsmiddel. Og skal spille fotball. Det er helt sykt. Morten har fått med seg to kompiser som er gode i fotball, mens jeg har fått med meg tre som er helt middels. Vi er lilla. Dere er helt hvit. Før matchen skal begge lag innta et herremåltid. Fy faen, så er det bare... sviskekompott! Altså, det lukter så høy, da. Ja, få fart på systemet. Målet, jeg må si det mildt. Jeg er skikkelig sulten, faktisk. Og da er jo også veldig drømmegrønt. Etterfølt av et glass kraftig avføringsmiddel. For denne videoen her, 10.000 likes! Så kommer Grus til å gjøre det her. Så trykk liker. 10.000 likes, så kommer Grus til å gjøre det her. Virk etter. Hva er avføringsmiddel? By the way, Philip, gå og prøv. Rundt 30 minutter. Så starter vi om 30 minutter. Merker ingenting. Kjempedårlig idé. Kjempedårlig idé. Da ønsker vi velkommen til denne jeg liker Kasper Vikestad er kommentator også. Fotballkamp med ekstremt løs mage. Morten Ramslag, Diareal Madrid, består hey. Av Morten Ramsel, pensjonert hockeyspiller Erik Follestad og den ekte fotballspilleren Mats Hansen. På Stian Blipps lag, Barcelona, stiller stand-up-komikerne Martin Lepre, Jan Tore Kristoffersen, Henrik Bjørnsson og selvfølgelig Stian Blipp selv. Jeg har ikke hørt noe om hvorfor du har valgt å møte oss på laget ditt. Noen som sa ja. Dagens kamp varer i 15 minutter, og alle spillerne har sett seg til sitt toalett tilgjengelig bak det hvite forhenget på sidelinjen, og kampen stoppes ikke når noen må på do, så her er det tenk hvor ille det kommer til å lukte i gymsalen her. Slik at man også kan ha flest mulig spillere ute på banen. 1, 2, 3, Barcelona! Diareal Madrid!
Da er vi klare til avspark. Det har gått 30 minutter siden spillerne inntok hvert sitt glass med avføringsmiddel. Ser vi også at dommeren skal ha et glass. Det er gøy at dommeren også må ta den. Avføringsmiddel. Det var det gøy hvis Kasper Vikestad også måtte ta. De måtte ta pause fra castingen. Follestad prøver seg. Det virker ikke som avføringsmiddelet har begynt å virke ennå. Spillerne beveger seg i alle fall foreløpig relativt lett og ledig. Prøver å spille seg enn så lenge. Bakfra, så er det nesten at Ram bryter. Barcelona fortsetter. Det er fint spill ut på kant, og der er det åpent mål for Blind. Men headingen den går over der. Skulle han sendt Barcelona i ledelsen. Kommer det å skje ting. Innspark, diaria. Follestad, og da er det 1-0 Morten Ram. Gir Diarreal Madrid 1-0. Yes. Her kan Barcelona svare, og det gjør de også. Nå det er gøy. Han når ikke den. Nå skjer det ikke her. Det var et lavt steg. Oi, oi, oi. Nøyene å slite litt. Nå gjør han ikke det, Dan. Skal han klare å holde den, eller må han... Altså, min største frykt hadde vært her og bokstavlig å drite på meg. Da skjer det altså på meg. Tur bak forhenget, det må han. Der har vi førstemann som må strekke våpen. Au! Ja, når det gjør det vondt når du går på dass, det er hardt. Det bør være fordel, Ram og kompani. Åh, så er Setti Bjørnsson den. Det er en bra scoring, og kanskje er Barcelona bedre uten blipp. Er det slappeste dammen jeg har sett? Sånn. Oi! Måten han setter den på. 3-1 Barcelona, dette her kan det vel ikke gi. Nå skjer det deg. Mindre. Enda en mann må ut for å bæsje. Nå er det bare to stykker, vi ser Martin. Men det er det trynet også, det er så trist. Det svir kjempemasse. Det gjør kjempevondt. Men dette er dramatisk for Barcelona. Så skal vi gjøre Madrid svare, vi ser at... Klasse, klasse. Det er verre for de som er ute på banen. Jeg må ut snart, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Erik, høyder ikke. Ta skoen. Seriøst, jeg var ute. Og så gir han beskjed om at han begynner å kjenne på trykket. Fy faen, er det mulig? Jeg tør ikke å strekke ut beina lenger. Og så lyder man i bakgrunnen her også, for det holder seg langt unna. Da er Martin Lepperød også klar. Nå er Barcelona fullt mannskap. Og Morten Ram må ut. Barcelona 4 mot 2. Åh, faen meg. Nå må vi utnytte situasjonen. Man blir liksom ikke ferdig, nei. Ja, det er fint! Åh, det er en kjemperedning på streken fra Mats Hansen. Det var ikke noe godt i det hele tatt, Stian. Det er runde 2? Og der forsvinner Martin Lepperød ut igjen! Åh, han får følge av Jan Tore Kristoffersen! Men nå må du bli ferdig, Morten, for jeg har også holdt på dritt. Ja, men jeg er ikke ferdig. Altså, det er seriøst, jeg er på tredje runde nå. Virker som også Follestad må ut snart. Der går Follestad. Klasse, klass. Jeg tør meg til! Men for faen som skjer, det er jo et eller annet gærent her nå. Ja, jakt til scoring, men det er bare én spiller igjen på banen. Men det er til gjengjeld den ekte fotballspilleren da, Mats Hansen. Og Hansen skårer! Ai, ai, ai. For en spiller, ja. Og der sitter han. Herregud, han putter jo gål etter gål. Helt alene. Akkurat nå så er det 3-3. Vi sitter her en til. Og Martin Lepperød tilbake, og dommer må ut! Nei, ikke når dommeren må ut. Og der er Barcelona fulltall i F. Ja, nå er det kun kort tid igjen. Brenner en kjempe-kjempe! Ai, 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 det er jo meg på fotballmann, jo! Og i stedet for kommer sitter, Hansen, det finte blipp rett på revva. Det er sekunder igjen, og spiller vegg. Nå skyter i stolpen, og retur sitter! Mats Hansen er en sånn stålereva, eller? Siden han ikke må gå på do. Siden han ikke må gå på do i det hele tatt. Jeg slår i det. Legende, ass. Legende. Nei, det er en bra video. Det er en bra video. Ja, juksa meg, juksa, ass. Her må det være noe juks. Nå fikk jeg en bra tips. Dette er legendarisk igjen. Legendarisk. Er du klar over det her? Et av de beste klippene ever laget. Min yngre bror, Ruben, som kommer med... Er det her det er Minecraft Party? Er det her det er Minecraft Party? Er det her det er Minecraft Party? Og det er så dårlig, det er jo ikke rymd engang, det er bare så dårlig skuespill. Er det her det er Minecraft Party? Er det her det er Minecraft Party? Er det her det er Minecraft
party. Er det her det er sånn Minecraft engasjement party? I stemmen der er så 3 av 10. Er det her det Minecraft party? Er det her det Minecraft party? Er det ikke noen DJs i chatten her da, som kan ta så remix og greiene der? Det er en legende. Mens vi er inne på er det her det party, så må vi jo ta den mest legendariske av de alle. Dette er et av de mest legendariske norske klippene ever. Dette gikk jo viralt, for det var mulig å gå viralt, føler jeg. Klipper du bak? En legendekid? Han er så flåklippet hele kiden. Men når de klapper her, mange klapper. Han er spiller. Hvor brus jeg får inn med det, så får jeg med brus og litt sånn mat. Sukkerkikk. Og så er det kake. Skål med pianetter og sånn, eller? Ja. Hell yeah. Så er det bare grønne. Hva er det i brus der? Okay, altså, hvis jeg kommer inn alt, og så lager jeg meg, vet du. En gang folk hører at jeg... Noe som er litt sånn, jeg har sånne rare sko, så har jeg sånne rare sko. Når jeg kommer, så har jeg sånne, da blir det sånn, da blir det sånn skikkelig. Let's go. Ja, når jeg kommer inn, så kommer det over. Han bygger spenninga! Ja, ja, ja. Elsker jeg. Er det her party? Er det her, jeg elsker han fyren her, ass. Han er sånn 20 nå, ja. Legende, ass. Lima, når han kom inn på hvem fest han skulle på, så håper jeg virkelig at han sa de greiene her, ass. Er det her en party? Ikke hør på den jævla dynga her! Hør på meg! Takk for at du så på! Ikke glem å abonner på Mikal, som er din favorittkanal! Hvis du vil se at jeg lager flere videoer der jeg sjekker ut de mest ikoniske norske videoene, trykk liker. Ha det bra. Jeg er glad i deg. Jeg er glad i deg, du som ser på. Ikke de jævla suppehune som er der. Men, eller de som spiller, de som spammer riktig. Ja, jo, det er sant det. Okay. Ha det! Ha det!